hensyn til pensjonistene, må vi vente på oljedirektoratet sin utredning, og den vil være ferdig i desember 1993. Sett fra et miljøvernsynspunkt, så vet jo alle hvor Arbeiderpartiet står. Og spørsmålskomplekset vil jo få et helt annet innhold bare vi får innført folkeklasken. Det er helt på det rene at det vi må til livs, det er forsøplingskilden i naturen. Og vi vet at AS Vinmonopolet bare tar i retur tomflasker av typen Old Brandy. På den andre siden vet vi at særlig merken Chivarigal og Black and White er å finne blant turgårdene ute i skog og mark. Og det er med beklagelse at Arbeiderpartiet stadig har brakt på det rene at det er flere grupper i det norske folk som enda ikke har gått over til typen Old Brandy. Åh, det er helt utrolig at en kan sitte her uten å se nærmere på hva som kan gjøres for at jeg snøggast rå er kan stilles for en riksrett. Jeg har brutt Stortinget sitt hemmelighet. Jeg har snakket åpent ut om Lorenzi at de mente at det var min plikt, og derfor er det deres plikt å få meg for en riksrett. Det var de gamle som var tema. Ikke fjellet i syning om. Jeg tror mye av det vil forandre seg når oljeledningen til Emden har vært i kontinuerlig produksjon over et lengre tidsrom. Ja, visst! Altså, selv for avholdssaken vil jo innføringen av Old Brandy ha en enorm betydning. Det at den flasketypen kan pantes, det er jo alfa og omega i denne saken. Jeg må få protestere. Det var ikke alfa og omega, det var omega og Loan C. Det vet jeg enhver. Det var disse forsvarssystemene jeg taler om. Bare det er mer enn nok til å få meg innfra en riksrett. Jeg sa at hele landet oversvømmer av folk fra CIA. Og nå vil jeg få legge til at det finnes folk her fra Sikkerhetsservice. Der jeg kamuflerer det som nattevakter i Stortinget. Det skulle være hemmelig, men jeg har med dette bråtet teieplikten for andre gongen, og jeg krever at jeg stiller for en dobbelt riksrett og døm. Jeg er skuldig, jeg har sviktet. Kan en få greie på hva samarbeidspartnerer Arbeiderpartiet tek sikte på når det gjelder utgreiinga om ei auke i alderstrygda? Kan jeg få svare på det? Jeg tror at det er bred enighet i både storting og regjering om at all brandyflasker av miljøhensyn også kan brukes til melk og kefir. På denne måten tror jeg vi kan nyttiggjøre oss oljen på en bedre måte. En hurtig arbeidende oljekomité bør her kunne komme på tall. Altså, jeg tror alle er sammen som at jeg må stilles ansvarlig med en gang. Nå som jeg er ute av Stortinget vil det være en fortvilet situasjon om jeg ikke var dømt før saken har vært glemt. Jeg mener, vi har bare hatt to riksrettssaker her i landet, og dette er en turvane nummer tre. Jeg har krav på å få min plass i Norges historie. Ja, nå må jeg be om at alle held seg til saken. Hvem lovte hva til de eldre? Var det realistisk politikk, eller var det valgflesk? Jeg tror vi tenker mer på nasjonalretten enn riksretten her i landet. Og nasjonalretten er, som vi alle vet, kjøttkaker og stua kål. Hva vil de eldre få se i fremtiden? De lyse sider vil de se.